Tusen, tusen hjertelig takk. Kjære Roar, kjære alle sammen. Det veldig hyggelig å bli invitert hit til LO-kongressen enda en gang. Det høytid å møte venner i fagbevegelsen, og det høytid for meg personlig. Og det kanskje litt mer høytid enn dere egentlig klar over, fordi jeg har et livslangt forhold til LO, som har vart enda litt lenger enn egentlig mange vet. Fordi at da jeg var liten, så jobbet Thorvald, faren min, i LO. Han var internasjonal sekretær. Og da vi var ferdige på skolen, så dro ofte jeg og noen venner ned hit til Folkets hus. Fordi, hva skal jeg si, det var ikke noe annet sted å gå. Og da lekte vi rundt på kontoret til Thorvald, rundt i korridorene, og var vi heldige, så traff vi Thor Aspengren, som inviterte, eller spanderte, husker jeg, rekesmørbrød i kantina på Folkets hus. Så på en måte sånn sett har jeg vokst opp litt i dette huset. Så den gangen hadde vi ikke SFO, men vi hadde LO. Ja. Men så det selvsagt også høytid å komme hit som partileder, fordi LO og Arbeiderpartiet har så mye felles verdier, så mye felles historie. Vi startet som en organisasjon. Og dere, hva skal jeg si, dere så svære og så trygge på dere selv. Så jeg har behov for å minne dere om at det var partiet som kom først. Dere liksom ekte, dere våre barn. Ja, med svære unger. Men LO og Arbeiderpartiet har sammen i over 100 år vært verktøy, redskaper for mennesker som vil gjøre hverdagen bedre. Det handlet om å skape trygghet, det handlet om å hjelpe folk ut av nød og fattigdom. Det handlet i begynnelsen om veldig grunnleggende krav, som retten til en tariffavtale, streikerett, 8-timers arbeidsdag, lønn under sykdom, og helt fram til i dag hvor det handlet om arbeidsmiljølov, pensjon, sosial dumping og mange andre krav. Og vi har vunnet sammen gjennom med den politikken. Og derfor det ingen annen bevegelse, ingen annen kraft, politisk kraft i det norske samfunnet som har vært mer samfunnsbyggende, samfunnsomformende enn norsk arbeiderbevegelse. Og det har vi fått til fordi vi har jobbet sammen. Så skal jeg innrømme at det jo ikke slik at det innebærer at vi alltid har vært enige i alle saker. Vi har tvert imot noen ganger faktisk vært uenige. Og det ikke sånn at stemningen alltid har vært like god. Jeg husker for eksempel da Yngve måtte på hytta til Gro. Altså, det husker kanskje det var på en, Yngve her? Ja. Han og Gro møttes på Mylla. Det tror jeg var en krevende hyttetur. Og så kan jeg si at Geir Liv og jeg, vi gikk jo mer enn en tur rundt Sognsvann, for å si det sånn. Og jeg skjønner jo at det alvor når jeg kom på jobben, og det ligger meldinger om at nå haster det. Nei, det er enda mer avansert. Roar sender tekstmeldinger. Altså, for å si det sånn, spelling og sånn, det går litt, men det er i hvert fall jeg skjønner beskjeden. Den siste tror jeg var at det var liksom, jeg måtte absolutt ha på plass sånn CO2-kompensasjon med en gang, helst i går. Og da ikke stemningen så god, alltid. Men poenget at selv om vi noen ganger har litt ulike oppfatninger, noen ganger ikke helt finner sammen, og noen ganger også ender opp med å være uenige, så har vi forstått at fordi vi har felles verdier, felles mål, felles visjoner, felles drømmer, så får vi til mer sammen enn hver for oss. Og det har jo høyresiden også forstått. Det jo derfor de så veldig mot vårt samarbeid. De har jo over 100 år angrepet det faglige politiske samarbeidet. Og dere må jo ikke tro at høyrepartiene angriper samarbeidet oss imellom fordi de av ren kjærlighet til arbeiderbevegelsen. Nei, de angriper det samarbeidet, for de ser, som vi ser, at det en sterk strategisk allianse i samfunnet som gir oss innflytelse
på bekostning av de kreftene høyresiden representerer. Derfor skal vi ta vare på det fagpolitiske samarbeidet. Ja, og de faktisk ganske, ganske ærlige på at de mener at LO har for mye makt og innflytelse. De har en sånn, de har lavet en liste om hvem som skal få mindre makt hvis de vinner. Og der står LO øverst. Altså et viktig selvstendig mål for dem at LO skal få mindre makt med nesten 1 million medlemmer. Jeg mener at det bra for Norge. Det bra for LOs medlemmer, men det også bra for Norge at LO har en flytelse. Og LO har en flytelse fordi LO har mange medlemmer, representerer lønnstagere i offentlig privat sektor over hele landet. Men LO har en flytelse også av en annen grunn. LO har en flytelse fordi LO har tatt ansvar, LO tenker helhet, LO har valgt samarbeid framfor konfrontasjon. Det gjør at det påvirker beslutningene. Og det grunnen til at det også slik at når man møter LO, så møter man en organisasjon som selvsagt stiller krav om økte lønninger. Men det også en organisasjon som evner å stille opp og ta ansvar i lønnsoppgjør og bidra til ansvarlighet i lønnsoppgjør. Det har vi ikke minst sett våres lønnsoppgjør. Over tid gir det mer kjøpekraft, tryggere arbeidsplasser enn å bare stå på kravene. LO stiller selvsagt krav om gode pensjonsordninger. Men LO har også vist evne til å reformere, forbedre pensjonssystemet, inngå i et nasjonalt pensjonsforlik, som gjør at vi har et mer bærekraftig, dermed tryggere pensjonssystem, et pensjonssystem som fremmer arbeid, og et mer rettferdig pensjonssystem. Det at dere villige til å finne kompromisser, det at dere villige til å ta ansvar, sitte og forhandle, det ikke et uttrykk for svakhet, det et uttrykk for styrke. Og når jeg sier det, så det fordi dere skal se dere rundt i Europa. Der det fagbevegelsen som har valgt en helt annen strategi enn LO-strategi. De har valgt kamp og konfrontasjon. De står i gatene utenfor parlamentet og roper slagord, men de har nesten ingen innflytelse. Dere påvirker beslutningene innenfor og har innflytelse. Det bra for medlemmene, men det også bra for landet, og det blir at vi får et partnerskap, trepartssamarbeid, som gjør at vi får til mer. Og så sier jeg en ting til også. Jeg helt sikker på at en grunn til at dere øker i medlemstall, og andre lønnstakere og arbeidsorganisasjoner i Norge øker i medlemstall, det nettopp at hvis man sammenligner med Europa, så ser man organisasjoner som ikke får til så mye. De taper medlemmer, de blir færre. I Norge har dere innflytelse, påvirker, og derfor dere viktige, og derfor får dere flere medlemmer. Så for å si det sånn, det tjener også medlemstilgangen LO, at dere tar ansvar og samarbeider. Så kan vi gjerne diskutere akkurat hvor kompromisset ligger, men jeg tror fortsatt på samarbeid og dialog. Det viktigste vi har fått til sammen, vårt historiske prosjekt, Arbeiderpartiet LO, det arbeid. Altså det som virkelig brakte oss inn i posisjonen som samfunnsformende krefter, det var vårt svar på massearbeidsløsheten på 1930-tallet. Det var hovedavtalen, og det brakte oss i 1935, og det var også Nygaardsvold-regjeringen. Det var det svaret som ga grunnlaget for mange års sosialdemokratisk styre i dette landet. Så hadde vi jappetid, bankkrise, finanskrise på 80- og 90-tallet. Arbeidsløsheten ble igjen høy, og igjen fant LO Arbeiderpartiet sammen og formulerte solidaritetsalternativet og presset arbeidsløsheten ned. Også for denne regjeringen har hovedprosjektet i den økonomiske politikken vært å trygge arbeidsplassene. Å trygge arbeidsplassene midt i finanskrisens tid. Og det har vi lykkes med. Europas laveste ledighet. Over 340 000 i arbeidsplasser. 2 av 3 i privat sektor. Mange nye bedrifter i det private næringslivet. Ikke vi alene, men vi har vært avgjørende i formingen av den politikken som har lagt de rammene som har gjort det mulig. Det skal vi være stolte av. Det viktige resultater. Men likevel vil jeg i dag, når jeg skal hilse kongressen, bruke litt tid på en advarsel. Fordi problemet og faren at det så lett å tenke
at de gode tidene fortsetter av seg selv. At det at vi har nådd dit vi har kommet av seg selv, og at det fortsetter slik uansett. Men vi vet av bitter erfaring at det nettopp i gode tider vi lett gjør de feilene som bringer ny nedgang. Og vi vet at det nettopp i gode tider vi lett kan bli forført av forførere, som overser utfordringene, velger uansvarlige løsninger, og så bidrar til at vi får ny tilbakegang. Og derfor det politiske lederes oppgave både å se på de fantastiske resultatene, men også å se varsellampene, farene, i tide og så handle. Og derfor min oppgave til dere å fortelle om det som går bra, men min oppgave til dere også å fortelle om de farene vi står overfor. Og vi ikke sikre til at vi skal være en øy med lav ledighet i et Europa med høy ledighet. Og den faren som bekymrer meg mest nå, det det som en todeling av norsk økonomi. For det går bra i mange bransjer, i oljebransje, i bygg og anlegg, i varehandel, i offentlig sektor, i oppdrett og mange andre steder. Der det høy aktivitet, mangel på arbeidskraft. Men i andre bransjer, deler av industrien, så går det dårlig. De presses av finanskrise ute og høye kostnader hjemme. Og derfor det vår oppgave ikke bare sitte stille og se på det, men vår oppgave det å handle i tide. Og det jeg sier til dere at vi har lykkes med å holde ledigheten lav, sysselsettingen høy, fordi vi har sett utfordringene i tide og handlet. Og nå må vi også handle mot todeling i norsk økonomi, for hvis ikke risikerer vi å få ny ledighet, mer sårbarhet og problemer i norsk økonomi. Det skal jeg snakke mer om på søndag, men jeg hadde bare lyst til å advare dere mot at det blir ikke bare hyggeprat på søndag heller. Så skal jeg avslutte med noe jeg også skal snakke mer om på søndag, nemlig at om få måneder det valg. Og det blir et historisk både regjeringsvalg og retningsvalg. Det et valg der vi går til valg på våre saker, på arbeid, på kunnskap, på helse og omsorg. Det et valg der alternativene begynner å bli klarere og klarere, der vi for første gang ser at høyrepartiene enige om at de skal samarbeide om et alternativ til Høyre for Høyre, ved at Høyre og Fremskrittspartiet skal gå sammen. Vi vet ikke hva de står for på alle punkter, vi vet at det skal være skjæringspunkter mellom Høyre og Fremskrittspartiet. Det noe nytt, det første gang. Og det betyr at det kommer til å være et valg mellom vår retning, som handler om rettferdighet og frihet for de mange, eller høyrepartienes, som handler om skattekutt og mindre fellesskap, mer privatisering. Alt dette skal jeg snakke mer om på søndag, vår vei, våre saker. Men jeg skal si én ting til deg i dag. Og det at jeg klar over, jeg har møtt mange av dere mange steder på mange møter, jeg klar over dere ikke alltid like fornøyd med meg. Og noen ganger mener at både Sigbjørn Johnsen og jeg litt for vrange. Sier for mye nei, holder for mye igjen. Og jeg kan ikke love dere at det blir vesentlig bedre når vi vinner valget. Altså, jeg kan ikke love dere at jeg kommer til å si ja hver gang dere kommer. Jeg kan ikke love dere at vi alltid enige mellom. Og jeg kan ikke love dere at vi skal bruke uansvarlig mye penger. Men det jeg kan love dere, det at hvis dere våkner opp med Erna og Siv etter valget, så kommer dere til å savne Sigbjørn Johnsen og Jens Stoltenberg hver eneste dag etterpå. Så derfor ber jeg dere enda en gang om å mobilisere for det alternativet vi går til valg på. Vi går til valg på fortsatt flertallsregjering, på et samarbeid med SV og Senterpartiet. Vi går til valg for en regjering som kan fortsette å skape et mer rettferdig Norge, et Norge med mer fellesskap. Og vi har sett før at vi kan mobilisere kraftig når det gjelder. Så går vi sammen, bruker vår styrke, så vil vi kunne sørge for at den 9. september så det våre verdier som vinner.
Og da har vi 4 nye år. Takk for oppmerksomheten.